Velkommen til Hva skjer av Gud, TV 2s feteste kristne ungdomsprogram med Tobias og Kjetil. Oro-effekt. Cross. Det som er litt ekstra spa med dagens sending er at vi har med en fet gjesteprogramleder, nemlig Knut Arild, H to the A to the R to the E to the I to the D to the I. Nemlig Knut Arild Hareide. Jeppe. Gjør døren høye porten din. What's up? Kom i boy, nå har du en mann. Veldig hyggelig å få være her. Tusen takk. Vi har fått inn et spørsmål allerede. Tar du det, K-Snake? Oh, for sure. Det er Stine på 14 år. Oh, sweet 14, you know what I mean. Konfirmant. Hun bor på Sigurd, a.k.a. Smokerud, og fyrte opp sin questioning bazooka og blæste et spørsmål inn til Hva skjer av Gud. Kanskje du kan lese spørsmålet, Knut Arild, a.k.a. K-Dog? Ja. Stine skriver, hei Tobias og Kjetil og Knut Arild. Dere tre freshe karer. Oh, tres amigos, complimentos. Ah, yeah. Og så skriv inn videre. Jeg husker at dere i fjor fortalte kort om hva påsken er. Kan dere gjenta det? Ok, det er jo litt urspart. Du ikke noterte hva påsken gikk ut på sist, Stine. Men flekk opp en smooth blyant, a.k.a. pensil, så skal Hareide, a.k.a. hard-owned, droppe det for deg. Ok, tenker du meg, hva er påsken, Knut Arild? Det som skjer i påsken er at Jesus, a.k.a. J-Dog, rir inn i Jerusalem på et esel. A.k.a. Donkey Boy. Folk tar godt imot han og hyller han med å vifte palme. Oh, folk kicker back med krønke palmer for å vise hvor smooth de syns J-Dilla er. Dessverre er det ikke alle som liker begeistret for Jesus. Og en av hans nærmeste disipler, Judas, tyster på han. Snitch, bitch, the rat! Så Jesus blir arrestert av romerne og dømmes til døden ved korsfesting. Oh, J. Dilla får altså beef med romerne og blir dømt til 187. Altså, 187 er politikkoden for drap i Bronx. Så på langfredag blir altså Jesus hengt opp på et kors. Oh, den kjenner du, mann! Med nagler gjennom hendene. Bling, bling, in the hands! Og det stikket spyd i siden på han. Jack Sparrow in the side. Og så dør Jesus. One for my dead homie. Så tenk litt på det alle sammen når dere banker inn på noe wiki wiki wicked påskelå til solsteika. At det faktisk var en dude som døde for deres synder. Og da snakker vi ikke om Biggie, Tupac eller Nate Dogg, eller hva sier du, Knut Arild? Nei, da snakker vi om din homeboy in the sky, JC, a.k.a. Jesus Christ. Oh, yeah! I vår herres hage. La meg bare bete i mål.